Da vi tilbake nok en gang med en ny runde med de mest aktuelle spekulasjonene. Til det har vi også fått med oss en ny gjest i dag. Birgit Skarstein, velkommen. Takk! Du er jo både, du er idrettsutøver og har både VM-gull i både roing og langrenn. Men for andre så er du også kjent som hytta i årets Maskorama. Det ble dessverre bare én kveld på deg denne gangen. Men for trofaste Maskorama-fans er vel det mer enn nok? Altså, hva syns du selv om å være med på Maskorama? Altså, det var kjempeartig. Virkelig. Altså, for en opplevelse. Altså, er det liksom, selv om det virker som at vi bare er der én kveld, så er det jo masse forberedelser og sånn. Så vi har jo holdt på en god stund. Så jeg føler at jeg har vært med kjempelenge. Mm. Så jeg føler at jeg har fått hele den Maskorama-opplevelsen. Og i fjor så følte jeg jo nesten at jeg var med, for det var så mange som trodde jeg var havfruen. Så da hadde jeg på en måte hele den der runden med nei, nei, det er ikke meg. Nei, nei. Du fikk litt lyst i fjor til å si ja, det er greit, det er meg. Ja, altså, vet du hva? Jeg prøvde å være litt sånn kul da, og ikke legge ut ting på lørdag kveld på Instagram og sånn. Jeg tenkte sånn, må jo være litt greie med de som lager dette her. Ikke gjør det som er lett. Men jeg har jo tenkt liksom, altså, hytta, det var jo et ganske stort kostyme. Og så har jeg liksom sett liksom, eller hørt fra andre hvordan man har fått beveget seg rundt inni der. Men altså, når du sitter inni der, altså, hvordan er det du styrte hytta? Det var så rigid. Det var jo en hus. Det var jo en hytte. Mm. Det satt en rullestol inne der. De hadde da bygd med hønsenetting rundt, som en sånn gressplen, ikke sant? Og så sto det da et hus oppå der, så jeg beveget meg jo rundt med rullestolen, og så hadde jeg luft i det ene dekket, og ikke luft i det andre, så den hoppet fra side til side. Det er derfor den driver hjulet. Sånn, hvis du bare går på hjul, så er det jo... Er det bevist? Ja. Altså, først var det fordi det rene slangen hadde rykket, og så jeg sånn, ja, kjører på, liksom. Og så gjorde jeg litt sånn i tillegg når jeg gikk, da, for å prøve at det skulle se ut litt som at det kunne være skritt. Og så da ristet og dyttet han fra side til side, så jeg prøvde liksom å bruke det handlingsrommet jeg hadde, men det er et hus. Ja. Jeg fikk jo så dårlig karakter for dårlig liksom dansemoves. Ja. Det var sånn, jeg har ingenting. Jeg sitter og hopper opp og ned, liksom. Det er alt jeg får til. Ja, jeg tenkte den anmelderen tar det sånn litt for seriøst, tenker jeg. Da tar det liksom en klypsalt. Tenk hvis du hadde hatt den på skulderen din. Det hadde vært helt sykt. Det hadde vært så gøy, ja. Egentlig. At det var to sånne høyden i stedet. Ja, men sånn, alt kan jo skje med Maskorama, så det er liksom, ingenting er umulig. Men altså, du er jo samboer sammen med Helene Spilling, proffdanser fra Skal vi danse. Altså, hvordan var det å holde skjult når du bor sammen med en annen? Jeg koset meg sånn. Helene har jo vært så opptatt av Skal vi danse, så hun har jo vært opptatt med det, egentlig. Og så har jeg vært opptatt med mesterskap og litt sånne ting i forkant, så vi har ikke vært så mye sammen. Men hun hadde virkelig ingen peiling på hva jeg drev på med. Og det var så gøy! Hun spurte på morgenen sånn, ja, hva skal du i dag da? Jeg var sånn, nei, jeg skal på møte, trening, rolig dag. Men det har jo liksom vært flere på en måte, som har spekulert at de som takket nei, det er jo Skal vi danse Allstars i år, for de som ikke har fått med seg det, og det er mange som tror at de som takket nei, da er med på Maskorama. Overvart så har jo ikke du vært med på Skal vi danse, men har dere på en måte sagt noe dere imellom om hvem, om dere tror det er noen andre som kunne vært med på Maskorama, som folk har spekulert om Skal vi danse? Ja, det kan hende. Nå er jo liksom Skal vi danse et vanvittig langvarig rigg. Mm. Altså, det er ganske mange uker du holder på. Du holder på i mange måneder. Tre måneder, tre og en halv. Nesten fire måneder, faktisk, for de som er med lengst. Mm. Og det tar mye av høsten din. Mens Maskorama er seks uker. Så det er mye mer komprimert. Så man kan jo tenke seg kanskje de som har litt mindre tid, da. Eller er låst opp i ting, for eksempel, i helgene. Så vil det være mer aktuelt med Maskorama. Det er nok noen av den samme målgruppa, det tror jeg. Og det er det som er så kult, da, at du ikke bare har sangere, men det er folk som driver med helt andre ting. Ja, som Fantorangen, for eksempel. Fantorangen! Altså, hva tenkte dere da? Ja, altså, vi må liksom litt innom Fantorangen i dag, tenker jeg. For altså, det var jo... Altså, alle var jo sikre på enten Mari Maurstad eller hun Anne-Marie Ottesen, og så er det liksom lille Fantorangen inni der. Altså, hadde noen av dere klart å tenke til frem til det? Altså, da snøroboten snudde seg rundt og åpnet det lokket på magen, så jeg satt jo på bakrommet der, med deg. Og jeg skrek. Jeg husker ikke hva jeg sa, men det var bare, nei! Fordi jeg var så overbevist om at det var Anne-Marie Ottesen. Så jeg ble sånn,
fornærmet på en måte. Sånn, åh, de har klart å lure meg. Og så måtte jeg fordøye det litt. Jeg vet ikke helt da. Hva tenker du? Nei, altså det første jeg tenkte var sånn, er det der lov? Ja. Fordi dette liksom enda en maske i Maskorama. Ja, dette liksom... Maskception. Ja, ja, det var sånn ekstra lag som jeg ikke var helt forberedt på. Jeg var veldig sånn innstillt på å få vite hvem det var. Men så er jo Fantorangen en karakter, og det har vokst på meg. Og nå kjenner jeg sånn, ja, det var litt gøy. Og veldig, veldig, altså det var utrolig artig å se ungene, og hvor glad de ble. Og det var søren med noen unger i salen som hadde gjettet det. Som hadde ropt det før snørobotten snudde seg. Men det er Fantorangen! Jeg altså hørte at, eller leste at det var mange i hvert fall barnefamilier hjemme da, som sa det som, ja, men unge min gjettet Fantorangen. Og, så det, liksom, det har jo åpenbart vært en god idé da. Jeg synes det kult at man også gjør det på barnas premisser. At de også kan være med gjette, for det mer enn nok av de voksenkjendisene som de ikke vet hvem er. Mm. Men altså, jeg må bare si, jeg ble jo veldig liksom, jeg satt der på presserommet, skulle ut intervju da denne Amas-personen, var sånn, ok, shit, hvem blir dette her, ikke sant? Og så ser du Fantorangen, altså vi må bare ta en titt på intervjuet jeg gjorde med Fantorangen her nå. Ja, det hadde du ikke trodd, vente ikke det du vil. Hvordan har det vært å være med i Maskorama? Ja, det skikkelig gøy da, for Kjell så flink. Han og jeg har laget liksom, denne roboten sammen, så det var veldig morsomt. Hvordan er det du har klart å holde dette skjult for alle andre? Det så jeg var på do. Do er veldig enkelt, og det har ikke blitt avslørt. Nei, for vet du, hvis du spiser råtne sjøbananer, da blir du sittende litt på do. Altså. Ja, altså, da ser vi liksom, det er ikke bare å få svar ut av en barn-tv-figur, ikke sant? Når du skal prøve å spørre om hvordan opplevelsen har vært. Men og så tenker jeg liksom, når jeg kom tilbake på kontoret og skulle klippe et intervju, så var det sånn, man hører jo meg så godt, men jeg hører jo liksom ikke så godt hva Fantorangen sier. Men selvfølgelig er det jo fordi jeg har jo mikrofonen oppgitt i en bamse. Personen som snakker ligger jo enda lenger baki her. Det også var en merka bare da, å herregud, det her. Så jeg skjønner litt, og det var utfordrende altså med å skulle intervjue Fantorangen etter avmaskingen. Men jeg tenker da, det kan bli spennende å se videre hvem som er med. Jeg har jo liksom tenkt sånn, kanskje Ordresokken her i Zombien eller noe sånt nå. Ikke se bort ifra faktisk. Hvis det er det, da tror jeg flere ikke kommer til å se på. Nei. Det er det. Men i morgen er det jo da en ny runde med fremføringer av hitlåter, og det er jo da også kommet inn en rekke nye hints etter forrige episode. Det er en på en måte jeg tør å påstå nesten å si den er avslørt. Det er Damn Din. Jeg vet ikke om dere har noe fått med dere disse hintene som har kommet frem nå den siste uka? Jeg har det. Jeg er jo selvutnevnt Maskorama-ekspert, så det er jo min jobb. Det, jeg tror du kanskje refererer til en viss TikTok-video, Philip. Det gjør jeg. Stemmer det, stemmer. Der har jo man gått gjennom alle hintene til Dandy, og så har man tatt hint til person. Den personen er Maud Angelica. Og man har tatt, ja, det ser jeg på fjeset sitt, og bare, her er det det. Man har tatt 2+2 sammen og laget en fin mix. Den mixen er så overbevisende at det kan jo ikke være noen andre enn hun. Nei. Det blir for dumt. Ah, så kult. Jeg har jo, altså det er jo som sagt, det er jo veldig mange hints som peker mot Maud, og det er jo så mange av dem som ikke klarte å huske dem utenatt, så jeg har jo skrevet den her på lappen min. Så vi kan jo gå liksom raskt gjennom disse hintene som peker mot Maud Angelica da. Først og fremst så er det jo, hun har jo da lagt ut Instagram-innlegg, hvor hun da har en sånn, det er 10 bilder med 10 faktaer om seg selv. Den aller første, eller en av de som kommer opp der, er at hun sier at favorittsnacksen hennes er tang og tare. Og for de som hører på Maskorama-podcasten, så fortalte Fantorangen når han var gjest her, at det luktet veldig tang og tare fra det ene rommet bak scenen. Så det er da liksom nummer én, tenker jeg. Og så det andre er jo dette her at Maud sier også at favorittfargen hennes er rød. Og det er jo noe, akkurat dandy-kostymen bærer jo mye preg av rød. Du ser jo, det er jo hele overdelen her, er jo fullt av rød, og så handskene hennes er jo rød. Så det vil si det er mye som retter mot det, og så er det disse påfuglfjærene i toppen av hatten hennes. Hennes pappa Ari Ben hadde jo laget et eget servis en gang i tida, som het Peacock. Og det er jo da altså påfugl på norsk. Jeg tenker at det kan jo også være et ganske godt hint. Og det er jo heller ikke det eneste liksom, Ari Ben-hintet som er også med på dette her. Det er jo også... Ari Ben var jo også kjent og ofte omtalt som en riksdandy. Så det også føler jeg liksom sier jo veldig mye da, om dette her. Og så er det jo dette her...
favorittdiktet til Dandin, som du ser i radio, NRK radioappen, det diktet Indian Summer. Det skal også være det samme favorittdiktet til Mona Angelica. Altså her kan du bare fortsette å ramse opp. Det ikke vits engang, for det liksom spikere. Du kan bare ta spikeren. Det fortsetter og fortsetter. Det fortsetter og fortsetter. Så jeg tenker, jeg vil nesten tørre på at Dandy er Mona Angelica. Men er det noen av dere som har tenkt noen andre tanker om det? Jeg har ikke tenkt så mye andre tanker enn det. Det var Jenny Huse, var det mange som mente at det kunne vært Dandy. Hun spurte i går faktisk. Jeg spurte rett ut, hei Jenny, er du Dandy? Hun bare, ha ha ha. Nei. Så da feiver hun bort fra teppet. Det kan også være hun godeste. Jeg har jo alltid ment fra dag 1 at dette her Katrin Sagen. Men det er jo ikke det, det er jo må. Ja, så kan vi jo gå videre på den neste karakteren vår. Og det er også den som er mye diskutert, og det er jo selvfølgelig Rabagasten. Den er jo, han er en likandes fyr. Det er kul. Ok, kan jeg si noe? Ja. Okay. Du har jo røpet det selv. Okay? Fordi da vi var på bakrommet på Maskorama-sendingen forrige uke, så sa du, sitat Birgit, jeg vet hvem det er. Neida, jo da. Så tenkte jeg, ok, greit nok det, det kan jo være noe du sier. Sant? Og så tenkte jeg, ok, da skal jeg ha deg litt i bakhodet at du sa hvem du var. Og så, da Nicolai Ram sa i panelet der, dette her ligner ikke på en idrettsmann. Og da så jeg i mitt sidesyn på hvordan du reagerte, og du begynte å le på en måte som at han skulle bare visst. Akkurat sånn her. Sånn reaksjon hadde du. Og det, da røpet du deg selv, og det betyr at det idrettsmann. Og vi kan jo høre litt hva du tenker. Jeg vil si at det var så... Altså, vi alle tror jo at vi vet hvem folk er, og er lovbevist. Og nå hadde jeg en liten tale på det i stad, at vi liksom tenker at nå har jeg finnet ut, så leder alle hint. Greit, det er Daniel Frank. Okay. Kunne vært Birk Ruud. Nei, han var i Schweiz dagen før. Vi var jo veldig mye inne på Birk Ruud nå siste gang. Jeg vil jo si det at jeg synes mange av disse hintene på liksom, kropp og kostyme og det med skatinga i introduksjonsvideoen, det mye som heller mot Birk Ruud. Men så har jeg også lagt meg til, det jo mange som på Henrik Todesen. Og etter å liksom, tenkt litt det, lyttet litt, så har jeg prøvd å høre liksom, på stemmen hans. Og jeg vil tro at det ganske likt. Jeg fant en gammel torsdag kveld fra Nydalen rap. Og bare ta og høre litt på disse sammenligningene her. Sin aller siste blunn. Lade gønneren i passasjersetet på bilen. Blaster opp anlegget. Ey, jo, du kjenner stilen. Altså, jeg vet ikke. Var det det lykken der? Det der var det klippet der. Det kanskje fikk meg til. Jeg føler at det et eller annet. Det noe. Det det der tonelei han legger seg i. Jeg synes det veldig likt Rabagasten. Det som veldig vanskelig med de maskene er at du får litt annen stemme inni maska. Og det hører man veldig godt på den maska her også, at lyden stopper jo inn i... Altså det er sånn rart hulrom inni der. Så det vrir jo stemmen pittelitt. Vi kan gå videre til neste, Ulven. Jeg synes, altså... Vi er jo alle enige at han har den beste sangstemmen, men han veldig flink til å lage show og underholde oss da, på scenen, synes jeg. Er vi alle enige i det? Jeg hører på han hver eneste dag, nå legger vi. Men hva er det der greia han har rundt halsen? Se der, ja. Ja, men derfor så opplever jeg at det der med glitter og bling og sånt, det er jo ofte ikke et hint, fordi det bare puttes på overalt lel. Men kan vi få zoomet inn på siden? Hva er det? Ja, den der lille... Altså, det ser ut som et korsett, først og fremst, men hva er det andre oppe? Kanskje det er for å hjelpe dem å holde oppe? Ja. Ja. Men på kommentarfeltene på Facebook så mener de at han danser... Altså, han stakerdanser. Oi! At han gjør sånn, som han skal stake. Hvem er det som staket mye? Det var pølsa det da. Ja, vi har jo vært mye inn på pølsa Pettersen før. Jeg har merket til en ny detalj her, og det er jo på den der veska eller rumpetaskans. Altså, er det en slags gammel skibinding? Den der svarte spenna der? Ja. Ja, ja, ja.
Ja. Eller om man skal forestille en slags, liksom, jeg får litt sånn at det kunne vært noen der skibinding. Ja, det kunne det vært. Jeg tenker også at det bankers. Mm. Og så, bankers. Så synes jeg også, det høres jo veldig ut som han når han synger. Vi kan jo høre på Ulven sin fremføring nå for lørdag. Hey, danser for seg selv. Og alle boys vil bli med hjemme kjønn. Nei, det høres ikke ut som Øystein. Men han hadde jo litt bevegelser og var sikkert litt varm inne i det kostymet, og han hørtes ikke så anpusten ut. Altså, er det som ikke er anpusten, så er det han. For han er... Ja, han er utrolig godt trent. Han er godt trent. Ja, han er så grunngodt trent. Men det er i hvert fall ikke Jon Almos, som også mange tror at det er, for han er i sjakkstudio i NRK med fischesjakk på lørdag. Oh. Ok. Helt til sånn 10 på kvelden. Ikke sant? Oi, da kan vi faktisk utelukke han. Om vi kan, også, ja. Det har vi gjort for lenge siden, egentlig. Men da tenker jeg også, jeg har jo, synes jo også det er litt likt Harald Eia. Kanskje Harald Eia? Ja. Ja. Jeg har liksom ikke vært dykket så liksom dypt inn i det, men i hvert fall den første gangen han sang, jeg husker ikke hvilken sang det var nå, men det høres også veldig ut som Harald Eia. Er ikke Harald Eia? Nå legger jeg skikkelig. Nå tenker jeg også utifra liksom bare låtvalget. Da. Vi har jo på en måte sett en, ja, vi så jo nå forrige at det var en maske inni en maske. Hva om det er en av de gutta i Balenciaga som er inne i Ulven? Og det er det lov å ta sin igjen. Sånn igjen, vet du, Falperangen, vi ser bare en rosa maske neste gang Ulven skal ta seg maska. Ja, det blir for meta, det går jo. Vi har jo, kan gå raskt innom zombien også da. Vi har jo også fastslått litt det her med at det er Bilal. Jeg har ikke tenkt så mye mer på han siden sist, for jeg vet at det er Bilal. Så det er liksom... Jeg så også et klipp fra... Hva var det? Det var vel Allsang på grensen, hvor han hadde duett med ingen andre enn Ulrikke Brandstorp. Ja, det var jo enda et hint i seg selv. Og det hørtes jo ut som zombien, så det tenker jeg sånn, neste. Og så jeg bare la merke til at han sa i den introvideoen at han har blitt ofte omtalt i media, men ikke for det han er kjent for. Og da, det blir kanskje litt for lett, men da googler jeg bare rett og slett Bilal, og da han er overraskende mye media om fisking. Oi. Han har fanget mye fisk og rekordstørrelse på laks og det ene og det andre. Jeg tenker, det er jo et ganske godt hint. Veldig godt hint. Ja. Mm. Men det er mye gode forslag som har kommet frem i dag. Vi får bare spisse ørene videre til i morgen og følge med. Men før vi runder av her, altså, hvem tror dere ikke overlever morgendagens sending? Jeg... tror kanskje det er en som har gått litt under radaren, altså det er ikke så mye prat om. Mm. Det tror jeg er Huldra. Det er Huldra, kanskje ja. Vi prater. Ja, for hun glemmer vi litt. Men Huldra er jo veldig fin stemme da. Veldig fin stemme, ja kanskje. Og vi har jo sett, men, ja. De med god stemme har jo også vært de som faktisk har kommet lengst i programmet også. Mm. Jeg håper jo litt at Ulven må ta seg maska i morgen. Jeg har lyst til å finne ut av hvem, om det er Pølsa som gjemmer seg bak der eller ikke. Med det så sier vi lykke til de resterende karakterene, og så ses vi neste fredag.